sportslige profiler i kø, og dobbel utbetaling for de som klarer 7 rette. Det kan bli moro i sør, Stian. Ja, fine løp, så visst kan det bli gøy. Men Espen, vinner nummer 7 Tekno din første avdeling, sprint tillegg. Jeg må trykke rødt når jeg snakker om de forutsetningene for Teknodien, som er i kjempeform. Men det står hester på strek, Føynlandkongen rask ut, du har Rockneld også, som helt klart kan nyppe seg. Jeg kan ikke stå alene på Teknodien. Enig i det. Han kan vinne løpet fra dødens, for der tror jeg han må gå. Men å spille alene, i og med at jeg tror han får gå utvendig, det tror jeg tøft. Borke Odin. Føynlandkongen må jeg betale for i tillegg til min favoritt Teknodin. Nå har jeg trykt rødt på Teknodin flere ganger når han har møtt Gyldenbaldir, men nå møter han ikke han, så jeg trykker grønt. Jeg tror Gyldenbaldir, nei, Teknodin vinner. Ok, bra, men det blir rødt for Teknodin i den første avdelingen. Folkehesten, to Voyeskott, dansa inn til suveren seier på Jarlsberg sist. Er det banker i V75? Jeg prøver to grønne til å begynne med. Jeg prøver grønt på Voyerskott, og jeg tror den vinner løpet. Han var veldig bra sist, og Eirik er optimistisk, så jeg tror Voyerskott vinner. Jeg må gardere han. Tytin var ute i derby. Den hesten har kostet meg dyrt, men nå er han 2,7%. Det er steinhakkende gærent. Han er ikke så veldig mye dårligere enn Voyerskott, og jeg må doble med nummer 7 Tytin. Jeg tror nummer 2 Voyerskott vinner V75-2. Erik Gautholm, han satt med masse krefter igjen sist og har trua selv. Er i dytten Erik Gautholm om dagen, så nummer 2 Voyerskott, det tror jeg er en vinner. Folkehestjubel, Voyerskott er banker i den andre avdelingen. Papagayo E, skrek vel Curtella, løser frem på Jarlsberg når den hesten vant Jarlsberg Grand Prix. Med rette, etterpå så har det gått litt opp og ned. Var god sist i Tyskland, vinner 2 Papagayo E. Kan trykke. Ja, det gjør han. Han vinner løpet uansett posisjon. De som tar imot han og får han utvendig for seg, de tror jeg ikke kommer til mål, og det kan jo være han her. Ja, jeg drikker før Kai, for Papagayo E må vinne fra døden, så ja, det kan gå til at hesten gjør det. Det er masse prosenter på nå, 86% må nok gå utenfor Obi. Og så spørs det da, hva Kai gjør for noe. Mulig at Papagayo E vinner fra døden, men Obi er enda bedre nå, sier de fra trenerhold, og Tai Armani var også veldig god sist, synes jeg. Så dem kan komme av hvis det blir tungt for Papagayo E. Kai? Jeg trykker rødt på Papagayo E. Veldig bra hest. Han må gå i dødens, for jeg skal sitte i tet. Mm. Trond Andersen har signalisert at jeg skal prøve å sitte her foran, men han har vært behandlet etter siste starten sin, så jeg prøver og håper det går inn, men Papagayo E er en veldig bra hest. Ja, for du prøvde sist, da ikke mot Papagayo E, da holdt det ikke inn. Nei, men da ble han veldig skjev for meg ute i oppløpet, og jeg trodde jeg skulle vinne når jeg fikk stikker rundt siste svingen der, og han ble veldig skjev og hang på venstretommen for meg, og han er behandlet etter den starten, så han har aldri vært behandlet før, og mange ganger så slår det veldig positivt ut, så vi får håpe. Da kan det bli litt av et race, Stian. Ja, det kan det, men Papagayo E, ja, etter å ha sett når han vant Jarlsberg Grand Prix, så tenkte jeg han skulle leke hjem derby, så ble jeg litt skuffet over han der, men som når man setter det litt i perspektiv, hesten har startet 12 løp nå, han har vunnet 7, knallgod i Tyskland sist, og han er bedre enn de andre hestene her. Jeg er glad i Obi og disse, det er gode hester imot, men sorry, Mac, du får julinga da. Treneren Våler sier i trav og galoppnytt, hesten har aldri vært bedre. Får vi se om hesten vinner. Uansett, rødt for Papagayo E i vinn eller forsvinn. Ni Danselli, knapp favoritt i den fjerde avdelingen. Må trykke rødt på nummer 9 Danselli. Jeg tror nummer 1 Supernova Teo har en kjempekjønns til å lede hele veien. Og blir en klar utgangshest for meg. Dette er jo snakk om treåringer, og sesongen begynner å bli lang, og det kan være at det kan komme av noe som har utviklet seg bra. Du har hester som Playful er vekk, som gikk et veldig bra kval i Oaksen. Du har Goods of Norway, som har fått løp i kroppen, skryter veldig av den hesten der, Sigbjørn Kolnes. Det er motbud, men jeg tror nummer 1 Supernova Teo har en god sjanse til å lede hele veien.
Danselli blir mitt andre valg å løpe, enig med Espen om rent Supernova TI. Er det litt rettferdighet i sporten, så står den igjen som vinner nå. Der har det vært mye skjær i sjøen, men hesten god. Kan absolutt lede hele veien mitt klare første valg. Danselli, meget bra treåring. Klart andre valg. Vi ganske enige her. Espen, Playful Lavec og nummer 10, Goods of Norway, som jeg synes så meget fin ut i kulissene sist, garderingshesten. Er dere på vippen til å trykke grønt på Supernova TI? Den kan jo bli favoritt. Nei, på grunn av at Goods of Norway synes jeg for lite spilt. Mm. Enig. Rødt fra meg også. Jeg synes det litt åpent løp, men Danselli en bra hest. Olav fornøyd med den i trening. Supernova TI også bra. Goods of Norway, det åpent løp. Vi må strø på noen her. Greit, dere enige om det. Vi går til den femte avdelingen. Hoppeløp Kalbos, du kan begynne. Du kan ha en Kaptula favoritt. Rødt. Kaptula kan selvfølgelig vinne. Vallefryd er god. Seileperla gikk, har gått et par bra løp. Ble for hardt for Assis gang i døden, som er i veldig hardt tempo første fem og første runden der. Men jeg synes det et åpent løp. Tilleggsheksa og hesten og Høybykrisa, STCC-faksa, Gomnestånd og Vågjelda. Det er bra hester, så vi må strø på noen der også. Rødt på nummer 1 Kaptula, som selvfølgelig kan vinne løpet, og det kan nesten alle de andre også, for det her er veldig åpent. Nummer 3 Vallefry, det for lite spilt. Den er bedre enn raden og har vel galoppert nok muligens som vinner på siste bortre sist, men det galopper og tull og tøys hele tiden, så jeg kan ikke stole på det heller. Men var det 4% det var? Det er litt for lite, synes jeg. Det mange vinnerkandidater, jeg må ha med mange her. Ja, det går ikke an å stole på Kaptula, som helt håpløs spillemessig, og det hun for alle som holder på med henne helt sikkert. Seileperla, dette løpet kan du vinne, Kai. Litt sånn smygevariant, så kan det absolutt gå. Trollsindy, fint løp på papiret. Vidar Hop med springspor på Tyli, jeg synes den skal helt klart regnes igjen. Vidåpent løp, betal dyrt her, det tror jeg lønner seg. Ok, Stahl Hamre satser hardt på Sørlandet, så også i Sølvdivisjonen i den sjette avdelingen. Det tre Denver som blir favoritt i løpet. Og det sier jeg takk for dette løpet vinner nummer 1 KLM by Millimund, som leder hele veien. Det en klinkvinner. Der skal jeg være helt enig med Stian. By Millimund har vært ute blant gode hester. Nå står han i første spor. De tar ikke en lengde på en annen vinner. Jeg trykker rødt på nummer 3 Denver. Jeg også tror på nummer 1 KLM by Millimund. 9. mai 2012, det var sist gang KLM by Millimund vant i Norge. Tatt 7 seier etterpå, alle i Sverige. Er best med pisk. Kan ikke stole på det helt heller, synes jeg, selv om hesten får teten. Det en del andre hester som kan komme, som har vist litt form her. Det spennende å se Chocolate Day, det hvor god den mot disse hesten der. Du har Preston som har sittet fast og har gått veldig god oppløp flere ganger. King Creole Epe synes jeg litt rampet opp. Det en del andre hester her, men enig med gutta at nummer 1 KLM by Millimund, det skal være første valg. Du hadde statistikken, Espen. Skulle til å spørre om det. Apropos det med pisk, ikke pisk, KLM by the moon i Norge. Stian, det motstand såpass greit at det går uansett? Ja, jeg tror som sagt han leder hele veien. De henter ikke en lengde på han. Og han går med dette kikkerthodlaget sitt, tror jeg. Og jeg ganske sikker på han holder hele veien hjem høyt, og det har samme effekten som det han driver og prater om. Volden, vår mann i studio her forrige uke, satser hardt nå, både Sørlandet og Tyskland her de her. Ja, Hamilton Ask skulle ut i en Breeders' Crown-variant her nede. Ja. Nei, han er ikke redd for å reise litt, og det bra. Det liker vi. Vi går til siste avdeling. En som også satser er Bo Vestergaard. Han har favoritten 3 Kiafa. Er det rødt eller grønt? Veldig tvil på hva jeg skal trykke på med 3 Kiafa, som blir en soleklar utgangshest for meg, for det nære at den her ble grønn, for den var veldig god sist. Det går 12-8 på Leangen siste runden sist, og det fort på den banen der. Men det andre hester. Du har Sagitta, du har Turbulent DK, som jeg litt spent på nå etter at den kommer ut etter litt pause, har vært litt nede i en down, og får se hvordan den gjør det. Det 2600 meter. Det første gangen for flere av disse hestene her ut på den distansen, og Kiafa har vært litt halsbetennelse og noen greier også. Det det som gjør meg litt usikker, men tilbake i fullt slag så dette en veldig god sjanse. Rett på Kijafa, som jeg må se inn og løp før jeg stoler helt på det. Dagens underspill, nummer 8 Turboline, behandlet, står fint inne i
løpet for så vidt, selv om sporet dårlig. 4% jo den totale galskap. Den og 7 Fantasy Destino må på kupongen min. Rødt fra meg også. Det klart Kiafa kan vinne, men jeg synes Fantasy Destino gikk bra sist gang på Momarken. Det var 1600 meter riktig nok, men gikk I dødens hver meter. Den må ha litt servert på 2006, men det ikke så mange som slår den på en speed, for den uhyre speedy, og Kim synes jeg kjører veldig fine løp. Vi har fasiten med de 7 avdelingene, kun en banker I omgangen. Det Folkesten, det to voieskott, og da blir det mange som kan juble. 1000 andeler I to voieskott som snart skal under hammeren under auksjon. Og så ser vi at det rødt på resten, men Stian han tror hardt på nummer 2, Papagayo E, I den tredje avdelingen. Og Kai, det mange mil til Sørlandet. Hvor fort må Hop kjøre for å slå deg med Obi? Ja, da, jeg ikke sikker på det, men han må vel sikkert ned på 13-13,5. Da må min være bedre, men vi får håpe han det. Vi optimistiske. Om han klinker til ned første siden, så slipper du. Aldri. Kjør, kjør, kjør. Det liker folket. Og det som også deilig at nå kan du der hjemme sitte med programmet og spekulere og hose deg helt fram til 12 lørdag. Da begynner vi med live lørdag V75. Da får du mer om dette.